Hei sann, og velkommen tilbake igjen i bua. I kveld tenkte jeg skulle ta en ørliten oppdatering på Kombi C-prosjektet mitt. Sist jeg viste fram Kombi C-giveren, så sa jeg vel det at jeg ikke var helt sikker på hvordan jeg skulle montere den. Men den saken er nå avgjort, og jeg har fått hjelp av Hans Ivar Hagesveen og Øvre Mjøsa Båt til å lage en spesialbrakett for montering på akterspeilet. Ja, jeg skal montere en 40 cm lang og 6,5 kilo tung giver på akterspeilet. Og det skal jeg gjøre med denne braketten her. Den er så stor at jeg må trekke meg litt tilbake for å få plass til den i skjermen. Den er laget sånn at når giveren er felt ned, så har jeg en strekkfisk på den som skal stabilisere den. Når jeg ikke skal bruke den, så tar jeg av strekkfisken, og så klapper jeg hele braketten opp, og så vil den stå sånn som det her på akterspeilet mens jeg kjører. Og når jeg skal bruke den, så er det bare å felle den ned. Så dette er patenten. Så blir det jo selvfølgelig spennende å se hvordan dette her vil funke i praksis. Og planen den er å montere den braketten på båten i løpet av en uke eller to, og så blir det ut og teste. Og det som var opprinnelig planen var å koble den Kombi C-giveren til en Simrad S5100 Ecolod-modul. Det er rett og slett fordi at Evo 3S kan ikke kjøre 38 kHz, og det er jo også sånn at det er veldig lav impedanse på Kombi C, så er jo avhengig av å ha en Ecolod-modul for å drive den. Det jeg har gjort da, det er at jeg ringte Vidar Husom og spurte veldig pent om jeg kunne få låne hans gamle Simrad BSM 2-modul. Så det blir den som jeg skal kjøre Kombi C med i første omgang. Det er jo ikke helt ideelt selvfølgelig, fordi dette er en eldre modul, det er en veldig bra modul, men siden jeg har en helt ny Evo 3S, så vil det føre til noen såkalte legacy-problemer. Det vil si at det vil være noe av funksjonaliteten på Evo 3S som ikke vil være mulig å bruke når jeg har koblet den her til. Men det kan jeg leve med, så jeg kommer mest sannsynligvis til å koble ene skjermen fra nettverket og kun til BSM 2 for å drive Kombi C. Så det er planen, og så får vi håpe at det dukker opp en S5100 i løpet av sesongen. Nå er det egentlig bare å få kommet seg ut og montert på braketten og videre ut i Skagerrak og teste. Det var det jeg hadde i kveld. Takk for meg.